Ja, i dag har vi hatt kontraktsignering på kjøp av marinens største fartøy noensinne. Et 26 000 tons logistikk- og støttefartøy som skal gjøre det mulig for marinen å operere uten å måtte gå til kai for å hente drivstoff og forsyninger. Vi fikk oppdraget fra Stortinget via regjeringen i 2009. Var ute en runde med 11 tilbydere på verdensmarkedet. Da viste det seg at det var ingen som kunne tilby innenfor den rammen vi hadde. Vi gjorde et redesign av kravene våre og klarer allikevel å oppfylle alle krav til en lavere pris gjennom denne kontrakten. Det har vært 5 tilbydere som leverte tilbud i juli i fjor. Og vi har hatt en nedvalgsprosess og forhandlet da med DSME fra april i år og frem til nå og signert hans kontrakt i dag. Kan du fortelle litt om hvilke utfordringer vi nå får fremover med prosjektgjennomføring og komme i land med prosjektet? Det er alltid noen utfordringer. Vi er så heldige at dette er et fartøy som har et tilsvarende design i en kontrakt som den britiske ministeriet har gjort mot samme leverandør. Det betyr at hele designprosessen vil foregå i Storbritannia, og vi vil følge altså design fram til endelig tegning i 2015 i Storbritannia. Deretter begynner man å kutte stål i Korea, og koreanerne kan bygge båter, og dette vil de gjøre veldig fort. Kan du si litt om hovedoppgavene til fartøyet? Fartøyet skal først og fremst være med en flåtestyrke ute og sørge for at de får drivstoff, flydrivstoff og andre forsyninger som de har behov for, hvor de da slipper å gå inn til land for å hente det. I tillegg så har det sekundærroller, blant annet ved humanitær innsats. De har et stort sykehus ombord, og de har også muligheten til å transportere med seg materiell for andre forsvarsgrener hvis det skulle være nødvendig.